og slett fortvile over den måten som dette drar ut. Jeg har jo nokså hyppig kontakt med oljearbeidere som er alvorlig syke, og som har hatt og hadde håpet på at endelig skal de få en hjelp, en økonomisk kompensasjon, så at livet kan bli litt lettere. Og så er det bare å bli dratt ut og dratt ut og dratt ut. Jeg håper nå at det blir sagt, la oss gjøre opp for oss. La oss hjelpe de som har blitt skadet nå, som har vært utsatt for et miljø som en ikke hadde kunnskap til å håndtere, og som har gjort at veldig mange har blitt skadet. Den støtten som Hans-Erik Skjeggerud kommer, er rett og slett fantastisk. Jeg føler at det er veldig godt å se at en som sitter på toppen i den organisasjonen tar tak og tar hensyn til enkeltmennesker på den måten. Det setter jeg veldig, veldig stor pris på.